Hei, og velkommen til del 6, nesen. Her ser vi et lite tilbakeblikk fra forrige video, der vi så vidt startet på nesa. I denne fasen er det viktig å måle med passeren på deg selv, for å sjekke at nesen har riktig bredde, både ved nesevingene og mellom øynene. Deretter måler du lengden på nesen din, og til slutt ser du på bildene av deg selv i profil, og sjekker at nesen har riktig vinkel ut fra ansiktet, og at den har riktig form. Jeg går så i gang med å se hvordan formen på nesa er forfra ved nesetippen og nesebordene. Jeg bruker en liten spiss modellerpinne og går i gang med å grave ut til nesebordene. Se på bildet av deg selv nedenifra og opp, slik at du danner deg et bilde av formen på nesebordene og nesen nedenifra også. I neste skritt studerer jeg nesen i profil. Jeg begynner så å forme til profilen på nesa. Husk å veksle mellom høyre og venstre side, slik at du jobber helhetlig med nesa. Jeg setter så en klump med leire under nesen. Denne skal danne mellomstykket mellom munnen og nesen. Jeg trykker den inn og glatter den ut til begge sider og opp til nesen. Deretter begynner jeg å forme nesevingene. En liten dråpeformet klump med leire passer fint, og jeg jobber lett med fingrene og gnir den ut før jeg går over til modellerpinnen. Jeg bruker en tynn modellerpinne med en konveks og en konkav side. Denne veksler jeg på. Der formen buer utover, bruker jeg den konkave siden. Mens der formen buer innover, bruker jeg den konvekse siden av pinnen. Jeg jobber videre med den andre siden av nesen. Videre fyller jeg ut området under nesa som skal danne fundamentet for overleppen. Dette området kalles ergotrid. Her er det også en liten grop inn som kalles piltrum. Den former jeg ved å dytte fingertuppen inn slik at det dannes en liten grop der. Pass på at du får en markert overgang mellom nesevingen og kinnet, slik at formen på nesevingen blir fremtredende. Denne formen kan minne om formen på en fiskekrok. Jeg bruker små leireklumper for å bygge opp detaljer og de små formene og overgangene mellom formene. Når jeg er fornøyd med formen på nesa, kan jeg benytte en liten pensel og litt vann. Når du pensler over, glatter du ut ujevnhetene. Dette er selvsagt valgfritt. Alt etter hvordan uttrykk og overflate du er ute etter. Mange utnytter den røffe teksturen som verktøyet lager, og ønsker et uttrykk med mye tekstur. Andre igjen ønsker en helt glatt overflate. Men det du må være klar over her, er at ved å pensle og glatte ut overflata, så kommer eventuelle feil og forskjeller tydeligere fram, så det er en viss fare der.